Vi skal vedta et program som setter oss på en ny kurs i retning små forskjeller og tjenester nær folk. Det gjelder om det å bevare Ullevål sykehus, og at Aker skal gjennomstå som lokalsykehus for hele Groruddalen, eller om det at folk i utviklingsland skal få de koronavaksinene som de trenger. I vår har Stortinget behandlet forslag fra Senterpartiet om å lempe på patentrettigheter, slik at flere kan få tilgang til vaksine. Dette noe jeg har jobbet med gjennom flere år, og jeg så stolt over å være med i et parti som viser så tydelig at vi ikke skal la markedet legge premissene for om fattige mennesker skal få tilgang til vaksine. Og Liv Signe, du har stått i spissen for dette. Dette din siste stortingsvår. Du har stått fjellstøtt for at vi skal lempe patenter så vi kan få mer vaksine til utviklingsland. Så jeg har lyst til å rette en ekstra takk til deg. Og den viljen til å bruke våre forhandlingsmuskler for mer internasjonal solidaritet, den finner vi igjen flere steder i partiprogrammet. I dag så vedtar vi at vi skal få til mer rettferdige handelsavtaler. Vi vedtar at vi skal sikre tilgang til legemidler og vaksiner, og at handelsavtaler ikke skal stå i veien for tilgang til hverken legemidler eller såkorn i utviklingsland. Og vi vedtar at vi fortsatt skal bruke 1% av brutto nasjonal inntekt på bistand. Jeg mener, landsmøte, at vi har et godt program for internasjonal solidaritet, menneskerettigheter og folkestyre, og jeg ser frem til å sette det ut i livet.